Hei, hjertelig velkommen til denne Y2K-kompatible podcast-sendingen. Og det betyr at du har lastet den ned, vi er antageligvis ikke I radiostudio. Likevel kan vi kommunisere. Fantastisk! Det litt spesielle med en podcast-sending at den ikke inneholder den musikken som var med på sendingen. Det helt riktig, Vegard. På grunn av et veldig godt formulert tonordregelverk, så kan vi ikke spille samme musikken, men bli ikke forvirret for det. Vi klimper litt gjerne imellom, og så det et nytt innslag right around the corner. Ja, det helt riktig bra. Lykke til med sendingen. Kos deg. O-fag hele sommeren på P3. O-fag med Ylvis på P3. Hei! Kjempegode greier. Vi O-fag, og du lytter. Sammen vi krutt. Mitt navn Bård Ylvis O-fag. Mitt navn deg, Ylvis O-fag, og sammen vi krutt. Og brødre. Ja. Vi skal være sammen denne neste timen her på NRK Peter. Vi skal høre på god musikk og snakke sammen. Spille masse flotte sanger. Vi skal leke oss I lag og ha det leke så kjekt. Leke med rytmer I dag, Bård. Ja, det skal vi. I dag skal vi leke med rytmer. Vi har med oss Tarjei Strøm for Ralf Meyers. Hør hva han svinger på trommene her, sine. Han på en måte vårt egentlige husband I dag. Han en Paul Schaefer in disguise. It's gonna swing. Vi skal velge programleder I dag, Bård. Det skal vi. Statistisk sett så burde jeg vinne snart. Statistisk sett har du aldri vunnet. Jeg vet ikke hva det gjør med statistikkbegrepet, men det greit. Og siden vi har trommis I dag, så jeg tror vi går for duell-varianten. Ja, uten opptelling. Uten opptelling. Det sånn fem, vi står med ryggen mot hverandre, fem skritt. Du herrer, og så går kysh, snur vi oss, og leverer. Skita, vi leverer. Er det greit? Ikke lov å jukse. Ja, det individuelt. Simon, du klar, så kommer vi over. Ok, klar. Klar. Gass! Ylvis O-fag vant! Det jo stor sjanse for deg I dette programmet ja, Gratulerer da Jo, tusen takk Tjukke lille mørke gutt Ja, takk din lange lyse staur Av en lømmel ja, men det blir fint Har du planen klar da, Vegard? Jeg har planen klar her Vi kjører planen mitt Der står alle sangene vi skal spille Det blir mye spennende Vi skal ha spennende konkurranse Sammen med Ralf Meyers gutten Så det at Jeg liker måten du inviterer lytter med inn I radio Ja, ja, det snakker om å skape en interaktivitet Og skape rom Skape rom Hei Kjempeflott så det så her kommer Heroes and Zeros med Circles. Heroes and Zeros med Circles da. Ja, Ralf Meyers, holdt på å si. Tarjei Strøm, velkommen I studio. Takk, takk, takk. Du ser godt ut. Lige så. Kødda, du ser godt ut. Svart og fin og god. Ja, fin liten trailer du hadde med mine da. Ja, fint. Det var veldig, veldig nydelig. Liten åpning. Jeg koser deg. Så du I byen også. Ja. Koser deg. Flaks for dere. Ja, flaks for oss. Det var ikke så mange så... Hæ? Hæ? Det var mange Hallo? Som ble stille. Hallo? Hei. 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 Da hører jeg deg. Nå hører jeg deg. Du, Tarjei, vi har jo hatt besøk av en del forskjellige folk her I siste, og veldig mange av de har hatt med seg, de har liksom ville snakke litt om andre ting enn det de holder på med til vanlig. Du kan ikke bare komme her og så liksom forvente at, ok, nå skal Benny mitt få PR, nå skal jeg få public relations. Det O-fag, det ikke musikk. Nå fikk du spilt litt igjen. Kjempeflott. Jeg synes du flink å spille trommer, men det liksom ikke nok for oss. Nei. Og det noe du har lyst til å snakke om? Ja. Ja. Fortell. Geit. Geit. Som dyr? Ja, dyr geit. Geiten som dyr, flott. Det jo litt interessant, for det har vi snakket litt om før. Ja, det mange myter knyttet til dyr. Så det veldig fint å få noen som har litt peiling på det. Skal vi bare sette litt stemning, geitestemning? Sett litt geitestemning, Gern, ja. Gern har geitestemning. Kjempefint. Ja. Geiten jo, den for så vidt mest kjent som husdyr, kanskje, da. Mm. På like linje som ku og hest. Hjemmegeit. Ja, hjemmegeit. Dette skjedde I Sagosfjellene I Iran for cirka 10.000 år siden, så begynte folk å ta geiten til seg. Typisk Iran. Ja, Iran-geit, og bruke den som husdyr. Ja. Og det som med geiten at du kan bruke den til så mye. Ja. Du kan jo det, du har melk. Hva? Du har ull ja. Du har kjøtt Du har horn Til Geit ja. Du kan bruke det til beinting Ja, trommer for eksempel ja. Okay.
Ja, nei, det er kjempefint. Så, ja, lurer litt på for eksempel hva du kan bruke skinnet til, sier du? Ja. Da var det i gamle dager sånn at folk, når de drakk vann og vin, så hadde de dette på geiteskinnsflasker da. Okay. Og faktisk før folk begynte å bruke papir og trykkpresse, så ble ting skrevet ned på geiteskinn. Bra. Så du fikk et brev i geiteskinn da, hvis det var noen som skulle si det nå. På en geit? Du fikk et brev på en geit. Kult. Hvis det var mye å skrive, så fikk du kunne en hevighet. Kunne du skrive på levende geiter? Bare barbere deg og skrive på det. Det er litt sånn SMS-aktig. Ja, du tagget geiten. Og så ber du han løpe bort til Ermelis. Ja, geit er for øvrig veldig lett å holde styr på det. Så det var ofte sånn ungdom og gamle kunne holde styr på geiten. Det var, ja, ok. Det var ikke så stresset det var med skyer da, for eksempel. Så jeg ville slå slag for geiten framfor ku og andre liksom kjente hipstadier da. Altså hvis vi skal sammenligne med noe, så er det vel helst sauen vi sammenligner med, ikke? Ja, det er en sånn klassisk greie, men da kan jeg ikke opplyse, hvis du spiser en geit, så er det mye sunnere det enn å spise en sau, sånn kolesterol og fett innholdmessig. Ok, og sånn storfekjøtt da? Ja, det er jo enda verre. Det er enda verre? Så geiten er liksom det sunneste du kan hive i deg. Det er det beste du kan hive i deg. Jeg synes geiten har litt sånn rebirth for tiden, for når vi snakket med han zoologen vår, så kunne han fortelle at moskus er jo en arveart av geit. Jeg kan si moskusgeiten. Moskusgeiten. Så det er mange som tror, at det er en okseart, men det er en arktisk kjempegeit. Og apropos det du sier der, at, om ting som har kommet inn her, vi har jo også fått en del sånne greier med at en gammel myte som har med det der med at geiten ikke har noen lukkemuskel. Ikke jukkemuskel, men lukkemuskel. Okay. Rundt, det er nytt for meg. Det er jo litt interessant også. Vi har jo her i Bergen, nå digresjoner jeg oppå digresjonen min, men i Bergen så har vi jo et uttrykk som heter geiten. Nemlig, som er det området mellom toeren og ena. Du kjenner til det? Ja. Selve geiteskinnet. Og da er jo gjerne at geiten har faktisk problemer med å lukke geiten. Jeg er med. Er du med? Nettopp. Vet du noe om dette? Dette er veldig nytt for meg. Jeg hadde tenkt å ta fram en sånn geit versus ku. Jeg så på nyheten min at det var noen skyr som hadde dutt opp i et badebasseng. Og da er skyr jo svære og dum. De måtte løfte det ut med sånne traktoraktige ting da. Ja. Mens en geit vil jeg tro kunne hoppe lett og lede ut av dette bassenget. Men det er kanskje fordi han vet at ok, hvis det faller ut i her lenge nok. Og ja, det er en sånn tidsbegrensning for lukken min er åpen. Okay. Men jeg føler litt at vi kanskje må ringe han og zoologen. Ja, enig, vi ringer til zoologen. Det står jo farlig på det. Og spør om han kan hjelpe oss med lukkemuskelinformasjon. Jeg tror lukkemuskelen funker helt fint. Jeg tror han har peiling på det. Jeg vet ikke, men jeg er interessert i å vite mer om det. Vi geites. Vi geites. Et litt deilig pop music. Det var Joko Valentina, ingen stor tvil om det, vil jeg tro, med gutter. Ja, vi har altså Ralf Meyers med oss her. Rett satt. Tarjei Strøm, hyggelig. Var hyggelig, hyggelig. Og du har snakket mye om geit. Geitekspert. Veldig mye flott fakta du har fått frem der. Jo, takk for det. Men en ting kunne ikke du svare på, det var nemlig om lukkemuskel. Ja, nytt for meg dette er at kryptonitten til geiten er rett og slett at den ikke kan lukke lukkemuskelen i vann. Geiten har problemer med geiten. Scenario er at den går ut i vannet. Lukker muskelen åpen, så kommer det vann inn. Fylles. Synker som en stein. Og da tenkte vi at vi skulle få litt svar på det. Og med oss på linjen så har vi forhåpentligvis Petter Bøkman, zoolog ved Naturhistorisk museum. Er du der? God morgen. Har du en fin dag i dag? Ja, det er kjekt å høre. Vi skal spørre deg om mer enn det. Vi har et spørsmål angående geiten, eller geiten som vi kaller det. Geita. Ja. Samnorsk, men det er jo god geit. Vi lurte på om denne lukkemuskelen til geiten, som hos oss mennesker blant annet, er en veldig sterk muskel. Den er vel den sterkeste muskelen på mennesker, ikke sant? Nei, det er kjeven. Mm. Er ikke det? Nei, det er lårmuskelen og rumpemuskelen. Lårmuskelen. Okay. Men jeg bare går og legger meg i da. Geit. Nei, det er fint det. Nei, men det er fint. Da fikk vi i alle fall avkreftet det. Men geitens lukkemuskel, hvordan er det med den? Den er sterk og fin og knipete, og alt dette. Geiter trenger jo rumpemuskel akkurat like mye som det vi trenger. Hvis ikke så hadde ting bare rent vers gjennom. Det er det som er med oss pattedyr, for så vidt alle egentlig dyr som lever på land, det er det at hvis vi ikke har en eller annen lukkemuskel, så renner magesaften eller tarmsaften ut sånn rett bak, og da bruker vi opp alt vannet vårt. Ja, det var det jeg visste, altså. Det var vel kanskje det. Ja. Det måtte bli sånn. Har du noen peilen på hvor denne myten kommer fra? Jeg har rett og slett ingen idé, men geiter svømmer da ganske godt så langt jeg har sett, i hvert fall. Ja, gjør det det? Jeg mener jeg har sett et geiterhode stikke opp på et vann i ny og ned. For myten nummer en var lukkemuskelfylling med vann, synking, og den andre myten var rett og slett at raggen, pelsen, ulla, hva det nå heter, blir for full av vann og tung og...
Ja, men det spiller ingen rolle, for det der har jo med Arkimedes lov, ja. Så det ja, dem er du da lenger opp i landet med. Og så er det kanskje sev som har ull. Ja, det var det jeg også følte. Ja, ja for har geiten mer en pels? Den har vanlig helt streit pels, sånn dekor og ullhår, sånn som de fleste andre pattedyr. Ja. Sånn helt vanlig, liksom. Så alle, nesten alle pattedyr er veldig flinke til å svømme. Det er noen som ikke er flinke til å svømme, og det er de dyrene som har veldig mye muskler og skelett og veldig lite fett. De svømmer ikke noe særlig. Nei. Men spørsmålet er da, for vi har nemlig fått en SMS, der noen hevder at i Marokko finnes det en geit som kan klatre i trær. Det finnes en del dyr som kan klatre i trær nå. Du kan si det sånn at hvis du og den marokko-geita hadde stått ved siden av hverandre under et tre, og så hadde kommet en, en litt sulten løve, ja. Så hadde du veldig fort fått demonstrert at du er primat, og det er ikke geita. Du kommer kjappest opp i det treet, men til å være geit, så er det noen som er immere flinke til å klatre. Men de andre dyr som liker til å klatre også, elefanter for eksempel, de er noen jævler til å klatre til. Ja, hæ? Er det sant? Yep, er det sånn slenge opp snabelen og dra seg opp, eller? Ikke helt, men de går veldig sånn rolig og bedagelig. Jeg vet ikke om du har hørt sangene om Napoleon med sin hær over Alpen rolig sånn. Ja. Som jo egentlig virkelig dro over Alpen en gang i tiden. Det var Hannibal med elefanten sin som skulle til Romerike. Han gikk altså med elefanter over Alpen, og der er det brant, altså. Yes. Det var før Romerike taxi kom. Men da, rett og slett, da er det takk for hjelpen til vår zoolog Petter Bøkman. Vi ringer deg senere, vi. Vårt unike leksikon, tusen takk. Her kommer litt musikk i mellomtiden. The Feeling med Zone. Det var Zone med The Feeling. Ah, The Feeling med The Zone, da. Enda noe sant. Hei og orsak til nyhendnad. Mitt navn Brynjar Kvam. Innherød. Det digitale helikopteret ankom i dag tidlig saknar samskipnaden i Jotun til stor jubel fra forbipasseierne. Det nye helikopteret skal settes i bruk allerede ettida i dag, ettersom det i går ble oppdaget at 325 personer er sakna i Jotunheimnaden. Og fungerende helikopterleier ved Jotun saknar samskipnaden Nils Kvam. Hva er det som er så spesielt med dette digitale helikopteret? Ja, det er for tidlig å si på nåværende tidtrøy til hva som faktisk er fordelen med det digitale helikopteret. Vi har enda ikke fått laser brukeranvisleken, men jeg rekner med at helikopteret i alle fall bruker laser. Samstundes hagler meldinger inn om pårørende av de 325 saknerne. De sitter hjemme og venter, søker, mimrer, sørger, hikster, støtter hverandre, hjelper, avlaster, sender helsinger, noe lite, samme hva, så lenge en gjør noe. Laserhelikopteret ble sett ut i letinga allerede i morgentimene, og nyhende stryk søkersjåga med vitsing. Nå, utenom. Der funnes spor etter afghanerne i fjellheimen i Afghanistan. To tydelige spor leier opp i fjellsiden og munner ut i et stort krater som nå ble undersøket av norsk-afghanske verksemder. Det er nå nesten helt sikkert at det er snakk om teleportering av afghanere til Norge, sier teleportansvarlig Mehmet Kvam til nyhendnad i dag. Ja, 99,99999% i alle fall. Det spekuleres nå om teleporteringen kan ha foregått i lengre tid. Kanskje, sier eksperter. Du hører på nyhendnad. Mitt navn Brynjar Kvam. Tre. Det var Pepper Boys med Move On. Og så kan dere gjøre dere klare for... Jeg heter Bjørn Vesteren. Vi er Vesteren. Så lærer dere morse. Bibibib. Er dere klare? Han her var helt... I dag har vi kommet til S, bokstaven S. Og du har funnet en fakta, se på. Bokstaven S, enkel og grei, som en slange, fin og god. 19. Bokstaven i det latinske alfabetet, og på natofonetisk så uttales bokstaven Sierra. Ford Sierra, der vi parallelt til det der, en bil som ble produsert i Europa mellom 1982 og 1993. 1982, for øvrig mitt fødselsår. 1993, et helt annet år. Men like deilig for det. Sierra betyr fjellkjede på spansk. Da tenker vi gjerne Sierra Leone. Sierra Nevada. Sierra Leone. Løvefjellkjeden, sikkert. Astronomi, der betyr S-spat, som er en avstandsenhet som tilsvarer 1 milliard kilometer. Har du jogget en spat? Respekt. S kan jo også stå for sekund, vanligvis. Og hvor mange sekund er det i et år? Jo, nemlig 31,5 millioner. S-en den sier sis-sis-sis. Sis-sis-sis. Et ord hvor det er mange S-er, det er i Bessheim. Hvis du har lyst på å høre hvordan det høres ut, så kan jeg sende den.
B-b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 
rent som en vårdag, det der. Åh, det er mange S-er, to. Ja, jeg tror du da. Jeg tror han mente at det var veldig mange korte lyder. Ok, siste, siste. Spill siste, siste. Hei. Du kan til og med gjøre det på trommesettet. Får jeg høre siste, siste en gang. Siste, siste. Siste, siste. Mange kjenner sikkert den lyden fra SOS-signalet. Siste, siste, o-o-o, siste, siste. Som egentlig bare er et samlet signal. Eller ringer lyden som ligger inne på alle Nokia-telefoner som sier... Sissi siss, mæ-mim, nei, mæ-mæ, sissi siss. Ja, helt riktig. Så det er så. For 15-16 år siden er det vel nå, der hadde jeg en kar på kurs som kom med denne uttalsen. Ja, Vesternsson, det er så lett når du sier dette her. Du sier at en C, den sier setit-setit. Men hva skal du si da, sånn, når jeg får... jeg får kåkik-kåkik, jeg sånn... Så dere må selvfølgelig ikke lage deres egen og ikke konstruere noen falske lydskrifter her. Hei, du hører på O-fag, programmet for deg som liker trommer. Og vi har med oss av Ralf Majas trommemaskin Tarjei Strøm. Hei! Hei! En av verdens beste på trommer. Yes. Og i den anledningen så tenkte jeg at vi kunne tøyseringe litt da. Ja. Yes! Det er veldig populært for barn i alle aldre. La oss ringe til noen som har peiling på trommer. God idé. Vi ringer til en trommebutikk. Her er mitt forslag. Vi ringer til trommebutikken. Og så later vi som du har litt tilbakestående og har kjøpt trommer og sånn sånn. Ja, det skal gå fint. Og bare ikke er god å spille trommer. Da må du late så du ikke er en av Norges beste trommiser. Ja. Jeg vet ikke om det går greit. Ja, det skal jeg klare. Det går fint. Og så på et eller annet tidspunkt så bare lar vi Tarjei få ta over. Så ja, og late som vi har lært leksen. Og så ja. Bare... Da må det være litt fest. Alle spiller der. Ja, da gir vi igjen. Koser vi, sant? Ja, okay. Ja, stemmer. Ja, men vær okay. Så. Call it up. Telefon går. 3.45 musikk. Ja, kjempefint. Skal du snakke med noen som har med trommer å gjøre? Prøv å sette deg på trommeavdelingen et litt øyeblikk. Takk. Samtalen din er blitt satt på 3.45. Ja, hei. Det er Kåre her. Jeg ringer fra Bergen. Ok. Jeg ringer fra fetteren min, og jeg kan ikke spille trommer selv da. Men han har kjøpt seg et trommersett. Og så lurte vi på om det er noe gale med trommesett, eller om det er bare han som er dårlig å spille. Ok. Han sitter bak meg, han er bare litt flau, skjønner du. Men han sitter bak meg, kanskje du bare hører på når han spiller. Spil litt da, Tore. Tror du det er sånn at han må ha seg et nytt trommesett, eller? Nei, jeg tror ikke det. Det låter ganske bra, det er. Men vi lurte på om du hadde noen tips til ham for å bli bedre. Ja, spill og spill. Spør om synkope. Ja, vet du hva en synkope er? Skal jeg bruke det? Ja, jeg vet hva det er, ja. Er det lurt å bruke? Ja, det kan jo være. Jeg kan prøve med en synkope en gang. Er det sånn som det er? Han lurer bare på om det er sånn det er. Er det sånn? Ja, du kan jo egentlig si at det var en slags synkope, ja. Det var det, var det da? Ja. Men har du noen andre tips til han? Nei, det er bare å spille. Bare å spille liksom, bare la det gå? Ja. Ok, prøv en gang til da, Tore. Spill et eller annet, bare la det gå. Ja. Ok, 1, 2, 3, 4... Var det greit? Ja, det har gått noe veldig fint. Ja, det var bra da. Spør om kyrabjello, om du skal bruke den på en gang. Jeg har sånn kyrabjello. Ja. Skal jeg bruke den hele tiden, eller? Det er bare på noen slag, sånn 2, 4 og 6 og sånn. 8. Nei, den kan du gjerne bruke hele tiden, så mye som mulig. Det er kjempeflott, da. Takk for hjelpen. Takk for hjelpen, da. Gjør ikke det. Kunnskap, din trygghet. Dette er O-fag. Dette er P3. Take it easy med William Hutt der. Nå har vi altså med oss Ralfene Thomasen Tarjei Strøm i studio her. Og vi skal ha en liten konkurranse.
Oi. Flott. Veldig konkurranse. Engasjer litt. Det var gøy forresten. Veldig gøy å ringe til han her, Thomas. Han var hyggelig da. Han var veldig hyggelig. Veldig hyggelig. Ja, tenk så mye de har oss der inne. Ja, ja, stakkars fyr. Men vi skal bare komme oss i gang med konkurransen, jo før, jo bedre. Vi skal spille oppå, vi skal prøve å overgå Ralfe Trommisen her, og så skal vi spille tre ganger et lite musikkkutt, sånn. Og vi skal spille trommer oppå. Alle sammen. Mm-hmm. Men lytterne får ikke vite hvem som spiller når, og så er det altså da om å gjøre, sende inn en sms til oss, eller en e-mail, det er sms til kodeord ofag til 1987, eller ofagalfakøll.nrk.no. Hvem er Ralfen? Hvem er den ekte Ralfen? Da skriver du enten 1, eller 2, eller 3. Og hvis en av dere vinner, de tror at det er dere som er meg, så ja, bytter vi. Ja, så blir du radio. For jeg radio for dere, Ralf. På livstid. Du kan, ja, og du må si hva vi kan vinne i dag. De kan vinne t-skjorter. Ja, fantastisk. Ralf Marias t-skjorter. Ja. Mm. Slenge på en Peter t-skjorter. Av ekte geite kashmir. Ja, ja. Ekte pels. Fint i Og for at forvirringen skal bli total, så gir jeg noe ordet til vår produsent, Geir Barstein. Takk, takk. Kan jeg bare få si litt om den sangen som skal ligge under? For den sangen som skal ligge under. Ta ordet tilbake, gi det til Bård. Okay. Takk skal du ha, Vegard. Den sangen som ligger under er en sang som jeg vil ikke si navnet på, for jeg vil late som jeg har laget den selv. Men den er en damemagnetsang. Så hvis du nå sitter i en bil, hvilket mange gjør, så har vi en greie. Alle ruller ned vinduet sitt, skru opp volymknotten på opp til 10, og så bare moser vi og går. Hvis det ikke denne gir deg damer, så får du aldri damer. Ok, ta ordet tilbake. For jeg har ordet nå, takk, ja, takk. Da kan introdusere Ralf, nummer 1. Da setter jeg i gang musikken her. Det var Ralf nummer 1. Om alt kom med ut på lufta, fordi alle metrene her var røde, det er jeg litt usikker på. Det var fordi det var veldig høyt. Da kan jeg introdusere Ralf nummer 2. Det var Ralf nummer 2. Tror du han den ekte Ralf? Send sms. Ofag 1987. Mens vi venter på Ralf nummer 3. Er du klar, Ralf nummer 3? Ja, da var vi gjennom alle tre Ralf her. Jeg kan gi ordet tilbake til programleder. Ja, tusen takk. Altså, send inn ditt forslag til hvem som var den ekte. 1, 2 eller 3. Til kodord ofag til 1987 eller ofagalfakrøll.nrk.no. Og vi har allerede begynt å få inn masse svar. Og det er feil. Lykke til. Men de fleste skriver 1, 2 eller 3. Det er bra. Shut up, det er vårt program dette her. It just won't do med Tinder-løks. Det var ikke meningen å virke så. Veldig aggressiv da. Det er bare for det var så close race mellom meg og deg på konkurransen. Jeg synes vi har en kjempestemning her. Hyggelig. Ralf Myers er et kjempeband. Du, kanskje du forteller litt igjen det der med Ralf Myers og det der med Jack Herron Band. Hva er greien? Faen, Ralf utvekslingsstudent i USA, bodde på rommet, heter Ralf Myers. Læreren i matte var Jack Herron, derfor er det Ralf Myers enn Jack Herron. Ok, så det er samme greie liksom. Det er ikke noe sånn at du er liksom Jack Herron eller noe sånt sånn. Nei, flott å få det på det rene. Les opp statistikken her da. Vi har litt statistikk. Konkurransen er avsluttet, og det ble som følger. Alternativ nummer 1, som var meg, som var enormt dårlig. Ja. Ingenting annet å si. Jeg fikk 9 stemmer. Du fikk 9 stemmer? Nei, jeg fikk 18 stemmer. Du fikk 18 stemmer. Så kom Tarjei Strøm som nummer 2. Han fikk 60 stemmer. Ja.
Han fikk 60. Og så kom Vegard Ylvis O-fag med 24 stemmer 24. På slutten. Det var helt riktig, det var nummer to. Og vi gratulerer med en Peter T-skjorte og en Ralf Majas T-skjorte til Mimmi, som sendte inn det første svaret. Mimmi, gratulerer med dagen, den er din. Vi ble bedt av Mine om å ta opp en tråd som hun har hatt i sitt program. Og det er at nå holdt jeg på å si rett og slett, men jeg gjorde det ikke. Jeg har lært av den pavloviske regelen. Animal Alpha, du får ikke lov å skyte nå. Animal Alpha, som er det populære bandet som er på vei til Storås, de har en ekstra plass i bilen. De kjører oppover Østerdalen, er det der de er? På vei til Storåsfestivalen. Ja, og de kjører oppover Østerdalen. De har plass til en hiker. Og vedkommende som klarer å få hike med den bilen, de får festivalpass, og de får selvfølgelig lov å kysse bandet. Det er jo på en måte implisitt i det å få hike. Hvordan kan de få hike? Bare spørsmål, Bo. Det er kjempefint at du spør om det. De må stille seg i veikanten med en plakat merket Animal Alpha. Det er jo også naturlig i og med at det er de som sitter inne i bilen. Og så plukker de opp på veien. Men hva for skyter inn at Kiss T-skjorte og eller Ralf Mars T-skjorte heller ingen dum idé har på seg for Nei. Å vinne konkurransen? Det er en ekstra liten dum idé. Flashing av tits må jo også... Flashing av tits er bare... Jeg får dere mye sånn tekstmeldinger forresten. Vi har fått noen tits, men vi får lite tiss. Ok. I vår bransje er det omvendt. Jeg har lyst til guttetiss også, men jeg har ikke fått noen enda. Ja, vi har fått litt tissebilder. Vi må minne om nettsiden vår, som er på nrk.no/ofag. Der kan du gjøre mye gøy og sånn. Så har vi podcast. Podcast på internett. Hvis du har iTunes eller iPod og sånt. Musikk er produsert av Jørgen Hegstad. Nyhetene kommer med Amund Grepperud. Vi skal takke for oss. See you later. Good morning. This is O-fag from South Africa. This is the German Tejan von O-fag. This is O-fag from Ural. Hello, this is O-fag from Stockholm. Wherever you are, this is O-fag.